Himmeln klage. Wenn will meine Schille meine Angst fühle, vor mir Symphonie, vor ein Mut in Wilde, Jesus har gjort saken klar, han meg gir sin nådes fylde. Hvem vil meg beskylde? Hvem vil meg fordømme? Jesu blodes strømme senker jeg meg. For alle vinter sømmer selv og sier denne han fri. Han tålt i lammets blod Satans synd og død våren mørkt. Hvem vil meg fordømme? Ja, vel møtt i Jesu navn, og god søndag, og god pinse. Jeg vil også aller først si en varm takk til mannskoret. Det går like inn i mitt hjerte. Vi skal lese noen vers i dag fra Johannes kapittel 10, men vi skal aller først be. Himmelske Far og Frelser, gode, hellige ånd, så vi samlet ennå en gang for å høre ditt ord og for å tale ditt ord. Jeg ber deg om at du vil gi alt det vi behøver hver enkelt. Må du ordne med mine tanker. Vi ber om den hellige ånd. I Jesu navn. Amen. Johannes 10. Og der skal vi ikke lese hele sammenhengen, men vi skal starte midt i vers 3. I Jesu navn. Fårene hører hans røst, og han kaller sine får ved navn og fører dem ut. Når han har fått alle sine får ut, går han foran dem, og fårene følger ham, fordi de kjenner hans røst. Vers 9. Jeg er døren. Om noen går inn gjennom meg, skal han bli frelst, og han skal gå inn og gå ut og finne føde. Tyven kommer bare for å stjele og myrde og ødelegge. Jeg er kommet for at de skal ha liv og ha overflod. Vers 14. Jeg er den gode hyrde. Jeg kjenner mine, og mine kjenner meg. Vi har talt om Guds kall fredag kveld og i går kveld. Om det å høre hans røst. Ånden sier, om dere hører hans røst. Jesu røst. Og så har vi også talt om det. Ikke alle hører. Nei, de aller fleste hører ikke. Men noen få er det som hører. Og tenk det. Å høre Jesu røst, den gode hyrdes røst.
hvor gjør det godt i bryst å følge Jesu røst. Søng Brorson. Fårene hører hans røst, og han kaller sine får ved navn og fører dem ut. Når han har fått alle sine får ut, går han foran dem, og fårene følger ham, fordi de kjenner hans røst. Kan du se for deg en beitemark med sauer, med får som går spredt utover? Og så kommer Jesus til grinda. De er opptatt med hver sine ting, med hver sin tue, så å si. Og så står Jesus der. Og så roper han utover flokken. Han lar sin røst lyde. Og så er det utover hele marka der, så er det en og annen spredt omkring som løfter hodet, for de har hørt hans røst. Og så hører de en gang til, og så sier de det, jo sannelig, det er hyrden, det er Jesus. En etter en. Ikke alle. Og så begynner de da sin vandring. De går mot grinda. Det som hyrden står og kaller. Og så samles de der. Og etter hvert så har det blitt ganske mange. Så står de samlet der rundt Jesus. Og så skal Jesus føre dem ut. Men så er det det med denne grinda, at den er laget sånn at der går det bare en og en. Han kaller sine får ved navn. Han nevner en og en. Og så fører han dem ut. Til slutt så har de kommet ut alle sammen. Det er ingen flere som har kommet dit til grinda. Der Jesus står og kaller. Det er fortsatt flere som går rundt på beitemarka, men det er ingen flere som har kommet bort til Jesus. Det er ingen flere som har hørt hans røst. Når han har fått alle sine får ut, går han. Vi skal stoppe der aller først. Vi skal minne om det også i dag. Jesus går. Han har ropt. Han har latt sin røst lyde. Og så har flokken kommet, og han har ført dem ut en etter en. Og så var ikke flere der. Og så går Jesus. Det skal vi også tenke på. Og du kan aldri veste når han igjen kommer til denne grinda og lar sin røst lyde. Når han har fått alle sine får ut, går han foran dem? Ja, tenk det. Han har samlet flokken sin.
alle dem som har hørt hans røst. De står der samlet omkring hyrden. Og så går Jesus foran. Han stiller seg fremst. Og så tror jeg nok han snur seg og tar et lite overblikk over flokken. Og sier et siste samlende rop. Og så passer han på at alle sammen er oppmerksom. Og så snur han seg, og så starter vandringen. Og fårene følger ham. Ja, tenk det. Nå er det en flokk som er på vandring, og så går Jesus fremst. Den gode hyrde. Han har gått foran. Og bak så kommer fårene. De følger ham fordi de kjenner hans røst. Vi har allerede vært inne på det, og vi skal ta det fram igjen enda mer i dag. Vi har et forbilde i det gamle testamentet som viser oss noe om det her. Og det er Israels folkets utgang fra Egypt. Og da skal vi slå opp i 2. Mosebok. Kapittel 6. Vers 5. Nå har jeg hørt hvordan Israels barn sukker over at egypterne gjør dem til treller, og jeg har kommet min pakt i hu. Si derfor til Israels barn, jeg er Herren. Jeg vil føre dere ut fra de tunge byrdene egypterne har lagt på dere, og befri dere fra trellearbeidet under dem. Jeg vil forløse dere med utrakt arm og med store straffedommer. Jeg vil ta dere til mitt folk, og jeg vil være deres Gud. Dere skal kjenne at jeg er Herren deres Gud, han som fører dere ut fra de tunge byrdene som egypterne har lagt på dere. Jeg vil føre dere til det landet som jeg med oppløftet hånd har sverget og ville gi til Abraham, Isak og Jakob. Jeg vil gi dere det til eiendom. Jeg er Herren. Ser du hyrdene? Hører du hyrdene? Og videre i kapittel 12 i 2. Mosebok. Vers 37. Så brøt da Israels barn opp fra Ramses og dro til Sukkot. Det var omkring 600 000 mann til fots utenom barna. Det dro også med dem en stor blandet folkemengde, og de hadde med seg småfe og storfe, en meget stor buskap. Av deigen de hadde med seg fra Egypt bakte de usyrede kaker. Deigen var ikke syret, fordi de var drevet ut av Egypt. Og ikke tore dryge der lenger. Heller ikke hadde de laget i stand reisekost. Den tiden Israels barn hadde bodd i Egypt var 430 år. På den dagen da de 430 år var til ende, dro alle Herrens hærer ut av Egypt. Nå var vandringen begynt.
Flokken var samlet. Hyrden har gått fremst. Og så begynner vandringen. En ting visste de på forhånd. De hadde et mål for reisende. Det var løfteslandet som Gud hadde lovt sitt folk. Men om selve vandringen visste de ingenting. De hadde fått et løfte fra Gud at Herren vil være deres Gud. Og det er det samme som vi har lest i Johannes 10. Jeg er den gode hyrde. Herren vil være deres Gud. Det er to ting de vet. De har et mål der fremme. Og så har de fått et løfte ifra Gud. Jeg er den gode hyrde. Og så starter vandringen. Når han har fått alle sine får ut, går han foran dem, og fårene følger ham, fordi de kjenner hans røst. Men det underlige med Guds ord, det gitt oss til lærdom, til opptuktelse og til trøst. Og vi kan allikevel finne i Guds ord mye hjelp og innsikt gjennom måten som Gud tidligere har ført sitt folk. Det står også i det Nye Testamentet i 1. Korinterbrev at det er det som hendte Israelsfolket i ørkenen, det er gitt oss til forbilde. Derfor så må det være viktig for oss å legge merke til hva som virkelig hendte med Israels folk gjennom denne vandring. For det er vår vandring imot himmelen, imot løfteslandet, imot Kanaans land. Og vi skal videre gå til 4. Mosebok, kapittel 33, et underlig kapittel, og det har frydet meg mange ganger. Vi kan lese de to første versene i 4. Mosebok 33. Dette var Israels barns vandringer da de dro ut av landet Egypt, her for her, med Moses og Aaron som ledere. Etter Herrens befaling skrev Moses opp stedene som de dro ut fra på sine vandringer. Dette er deres vandringer regnet etter de stedene som de dro ut fra. Og videre da, gjennom kapitlet, så kommer det en nøye opptegnelse over alle leirplassene til Israelsfolket. Det er over 40. 42, tror jeg det. 2 eller 43 leirplasser. Og så skal vi huske på det aller først. At hyrden, han har gått foran. Han leder flokken, han leder vandringa, han styrer vandringa dit han vil. Husk på det, dit han vil. Alt som skal møte Jesu får og Jesu lam, det må først møte hyrden, for han har gått foran. Og om vi leser videre da i kapittel 33, der i 4. Mosebok, så sier det oss kanskje ganske lite, sånn i første øyekast. Men det er slik i Guds ord at navn har en betydning.
Og det gjelder også i dette kapitlet, i 4. Mosebok 33. Og vi skal bruke litt tid på å se på noen av de navnene og leirplassene, steder som hyrden, den gode hyrde, leder sine. Og da har jeg brukt et leksikon, en ordbok, og så har jeg slått opp betydningen, ganske enkelt. Det kan hvem som helst gjøre, uten å ha noe mye kunnskap om grunnspråket. Vi skal begynne i vers 7. Der står det: De dro fra Etam og vendte så om og tok veien til Pi-Hakerot. Og Pi-Hakerot, det betyr engende sted. Engende sted. Herren er min hyrde. Det mangler meg ingenting. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til hvilens vann. Til hvile, til gode beiteplasser, der du finner føde, du får et av dem mett. Og da er det i åndelig forstand at du får styrke, du får nytt mot på vandringen i Pi-Hakerot, engende sted. Han lar meg ligge og hvile ut. Ja, i grønne enger og ved hvilens vann. Og vi skal gå videre, vi skal gå helt til vers 20. De dro fra Rimmon Peres og slo leir i Libna. Det er neste leirplass. Libna, det betyr hvithet, hvitkledd. Og det er stunder og dager da du på en særlig måte du får se din virkelig sanne stilling for tronen. At du i Jesus er hvit, hvitkledd. Så får du fornya mot og glede. Og så synger du for eksempel på denne sangen av Brattekås: Ren og rettferdig, himmelen verdig, er jeg verdens frelser alt nu? Ordet forkynner at mine synder kommer han aldri mer i hu. Og jeg er frelst og salig, fordi sønnen har gjort meg virkelig fri. Fri ifra nøden, dommen og døden. Amen, halleluja. Hvithet, hvitkledd. Slik er det første gangen du får komme til tro på Jesus. Men du, det kan bli skjult for deg. Og så trenger du å få se det på nytt og på nytt. Hvithet, hvitkledd. Jesu rettferdighetsdrakt. Det er din sanne stilling innenfor tronen, innenfor Gud. Hvit. Og da kommer vi til neste leirplass, det er den som følger like etter. Og det kan du merke deg. De, vers 21.
De dro fra Libna. Du ikke alltid der. At du får se denne stilling så klar og så tydelig. Og så må du kanskje dra fra Libna og slå leir i Rissa. Og Rissa, det betyr ruinhaug. Ruinhaug. Dit fører den gode hyrden deg. Tenk det, så skjønt og så lyst det var der i Libna. Og så fører hyrden deg til Rissa, ruinhaug. Hyrden går foran. Det han som leder. Det han som har staket ut veien. Og så må du slå leir i Rissa. Og da er det kanskje en sang av Nordsletten du må ta fram. O, min frelser, så kjær, hvor elendig jeg er. Med et hjerte fordervet av synd. Ifra hode til fot, hjertets innerste rot, kun en eneste masse av synd. O, min frelser og venn, mange år svant jo hen på fortapelsens rettsomme vei. Som et rovjaget får, fullt av blødende sår, til ditt nådekall svarte jeg nei. O, min frelser så kjær, kan du slik som jeg er, ta imot meg og feste til brud. Og kan du ha meg kjær, selv så heslig jeg er, da er du en forunderlig Gud. Og det vil jeg vitne om, og si i sannhet, Gud en forunderlig Gud. Han en meget forunderlig Gud. Han fører deg like inn i ruinhaugen. Men det kan du trøste deg med, og det vil jeg si i dag. Det den gode hyrde som har ført deg dit. Den gode hyrde. Han som har målet, evigheten i sikte. Det han som går foran flokken, og det du som kommer etter. Og så må veien gå om ruinhaugen. Han fører deg ingen steder uten at det til ditt beste, med tanke på evigheten, at du skal nå målet. Og vi skal til neste leirplass. Da skal vi hoppe til vers 24. Og der står det at de slo leir ved Harada. Det betyr frykt. Fryktsom og engstelse. Frykt. Fryktsom og engstelse. Og den sangen har vi hørt allerede her i helga, og vi hørte den nå like her i stad. Og her står den da i sangboka på bokmål. Min vandring fram til Kanaan, mon den meget lang. Kan jeg vel nå det skjønne land, som snubler gang på gang, som snubler gang på gang.
Mitt bange sinn redd i strid. Jeg ofte for sagt, og tenker nytter vel min flid. Vil bort fra bønnens vakt. Her ei hvile noen gang. Sånn det når du må slå leirplass her. Da det akkurat som du har glemt at hyrden der. Og du har også mestet fullstendig av syne denne klarhet og denne skjønnhet som du skua i Libna. Og så sukker du. Her ei hvile noen gang. Sånn føles det da. For striden, den hard. Hvor var det godt om en med sang snart endt? Hvor var det godt om den med sang snart endt hos Herren var? Striden altså. Snart endt hos Herren var. Vi skal gå videre, og da skal vi gå en plass tilbake, og da vi i vers 23. 4. Mosebok 33, vers 23. De slo leir ved Seferfjellet. Seferfjellet, det betyr klarhet og skjønnhet. Og nå får du opp i høyden igjen, og du får god utsyn. Lufta så klar, og du ser langt, og du ser alt så tydelig. Og så det alltid sånn når du kommer opp på et fjell, så ser du svingene. Du ser terrenget hvor det bukter seg. Og du ser alle deler av veien. Du ser det så klart. Mens den som der nede og går på veien, han ser kanskje bare noen få skritt. Kanskje bare et skritt foran seg. Mens du ser det så klart. Vandringen. Og særlig det som har med himmelen å gjøre. Håpet. Og Gud åpenbare seg for deg. Og så det godt å synge. Forsoninga vunnen i Jesu Kristi blod. Til meg fra korset, freden hans flåten. Kvi har gått og ottast, min sak den då god. Den store skiljeveggen ned bråten. Ja, dagen nå kommen, og natta forbi. Klarhet, skjønnhet. Og fangehuset åpna. Hver fange kan bli fri. Se, fiendskapet for evig ute. Det meg åpenbæra at jeg eig barnerett. For Gud med meg i Kristus forsona. Og jeg som har meg gremma og aldri skjøna rett, hvor jeg i dommen skulle vært av skåna. Jeg som i all mi betring, mi tru og gudlegg sed. Mi gjerning og min lydnad fann aldri hjertefred. Jeg nå alt i Jesus Kristus salig. Forsoninga vunnen. Det mange vi kunne ha tatt med, og jeg usikker på hvor langt vi skal gå. Men vi skal nevne i hvert fall
vers 30. De dro fra Hasmona og slo leir i Moserot. Leir i Moserot. Det betyr tukt i rettesettelse. Tukt i rettesettelse. Også dit det hyrden som har ført deg. Fordi han har det evige siktemålet. Han ser så mye lenger enn deg. Og så er det han som har funnet det for godt at du skal slå leir med tukt og i rettesettelse. Og da er det slik som det står i Hebreerbrevet 12:11. All tukt synes vel mens den står på, ikke å være til glede, men til sorg. Og jeg vil si det, når Herren tukter deg, da føles det ikke godt. Det gjør ikke det. Og når du er under Herrens tukt på en slik måte at han skjuler seg for deg, da føles det ikke godt. Det føles som du ikke er lenger iblant flokken. Du ser ikke lenger hyrdene. Sånn er det. Men det er hyrdene, og det står, hvor det står det verset, min sønn, forakt ikke, Hebreerbrevet 3:12-5. Min sønn, forakt ikke Herrens tukt, og mist ikke motet når du blir refset av ham. Og all tukt synes vel mens den står på, ikke å være til glede, men til sorg, men siden gir den dem som ved dette er blitt oppøvd, rettferdighets salige frukt. Og den siste skal jeg bare nevne kort. 4. Mosebok 33, og da skal vi stanse i vers 32. De slo leir i Hor Hagidgad. Det betyr tornete, kløftenes fjell. Og slik kunne vi ha fortsatt lenge. Men du forstår. At det er slik Herren fører sine. Og så vil jeg si det. At de ytre omgivelsene, de ytre forhold som du føler på kroppen, uansett hvor du har slått leir, uansett hvilken tilstand du er i akkurat nå, det er ikke det viktigste. Det viktigste er om du følger hyrden. At du har den gode hyrde. Jesus er den gode hyrde. Følg hans røst. Han har gitt sitt liv i døden for at du skal gå fri i forbannelsen. Han kjøpte oss fri fra lovens forbannelse ved at han ble en forbannelse for oss. Så skal du nå målet. På grunn av hyrden.
ikke på grunn av dine anstrengelser eller krampetrekninger, men på grunn av hyrden. Han har ordnet med himmelbilletten og betalt den med sitt eget blod. Og jeg vil si det også for min egen del. Jeg er veldig glad i det ordet om hyrdene som vi har lest i Johannes 10. Den gode hyrde. Tenk for et ansvar som Jesus har tatt på seg. Han har samlet flokken, og så har han gått foran. Og så går han foran på vandringen. Han har tatt på seg ansvaret for å føre alle sine, hver dag, inntil verdens ende. Han som har all makt i himmel og på jord. Og det er vel en barnesang der, ja, på 792. Herren er min hyrde, dermed er jeg trygg. Under korsets byrde bøyde han sin rygg. Meg han tar på armen, bærer meg ved barmen. Herren er min hyrde, dermed er jeg trygg. Det er et deilig ord. Herren er min hyrde, den gode hyrde. Og vi skal til slutt ta med oss versene fra Salme 23. Herren er min hyrde. Det mangler meg ingenting. Han lar meg ligge i grønne enger. Han leder meg til hvilens vann. Han fornyer min sjel. Han fører meg på rettferdighetsstier for sitt navns skyld. Om jeg enn skulle vandre i dødsskyggens dal, frykter jeg ikke for ondt. For du er med meg, din kjepp og din stav, de trøster meg. Du dekker bord for meg like for mine fienders øyne. Du salver mitt hode med olje. Mitt beger flyter over. Bare godhet og miskunnhet skal etterjage meg alle mitt livs dager, og jeg skal bo i Herrens hus gjennom lange tider. Tenk det, bare godhet. Alt det som du skal gjennom, og som du ikke vet. Og flere av de, et par i hvert fall, av de leirplassene som jeg slo opp og undersøkt betydningen av i 4. Mosebok 33, der sto det i ordboka, betydning ukjent. Og det taler sånn til meg. Tenk det, Herren han fører oss og gjennom det ukjente. Og det uforståelige. Hyrden, den gode hyrde. Og må Gud velsigne dere hver enkelt til å høre Jesu røst og til å følge han. Da skal du nå målet i det fullkomne Guds rike i himmelen. Amen.